Hejsan, der du, og her jeg. Kvandagsklædd, uflidd. Og ja, ser litt trøtt ut, tror jeg. Men det fordi at jeg sendt på kvelden, og det fordi at nå haster det med å få sendt av Gari en melding om at jeg kommer på den nynorske festspillet i år, og det gleder jeg meg veldig til, for der skal jeg møte festspilldikteren Agnes Ravatn, og jeg skal ha konsert ihop med broren min Odd. Det blir moro.